mange her. Tøyer litt ut foran Espenhallen på vinterlydkonserten som nettopp avsluttet for et par timer siden eller noe. Og vi venter på at en østerriksk fan skal få møte The Main Level, fordi hun er veldig fan av de. Så vi prøver å hjelpe henne, men det er litt vanskelig. Ja, og veldig kaldt. Oh my god.